Så, da vi live her. Skal vi kjøre en multiplayer? Nei, jeg vet ikke. Da får du spille. Da kan du ikke gjøre det på to player. Da får du kjøre enkel spille på det. Hvis det er plans nå, så skal du spille, ok? Vi får se. Du får hoppe på zombies. Ja. Yes, da skal jeg spille. Kjør på. Hvorfor ble jeg halv? Jeg skulle bli så intet i kameret. Okay. Okay.
ダメダメだ。Fick någon pengar. Vad är det du gör?